Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är Odd, det är lager. Odd Fan TV, Odd Linus, 1-0, 3 poäng i Grimstad. Deilig. Ja, det är väldigt deilig. Vi gör en OK-kamp. Det är inte något som imponerar med Albertes, men jag är imponerad över att de klarar att ro i land en 1-0-seger i vart fall, så det är deilig. För det är ju ett kollektivt, alltså en kollektiv prestation, det är en lagseger. Mycket kriging, den naturgräs, ballen går lite senare kanske än player och så vidare, men det är väl egentligen summa som var ingen tvil om att Odd var det bästa laget på här. Nej, det syns jag, men ikke bare ut på banen så var Odd det beste laget, men på tribunen også. Vi hørte nesten ikke supporterne, så jeg vil si at supporterne også gjorde en bra jobb med å få denne seieren i land, og så skal spillerne ha selvfølgelig ære, de skal det, så det var jo fortjent, synes jeg. Men det liksom sånn, vi må også bli bedre hvis vi skal fortsette, men bra prestasjon, ingen andre lag har klart å vinne her før. Tromsø fikk jo gjort det sist, men uten det så står det jo ubeseiret før i dag da. Mm. Tre bytter, fornøyd med de. Gilly, Abel og Valle min for Jørgensen. Funket det? Ja, jeg synes det var på tide det å få Tobias ut. Og det har alle sammen vært enige om. Vi begynte å juble litt på puben da når Stensrud fikk mulighet. For Tobias har ikke vært god nok og ser ikke ut til å være god nok heller til elitserienivå. Så Abel har ikke fått vise seg frem enda fra start. Og det trenger han, og det fikk han også mulighet til i dag. Og da endte vi en tretapsrekke med seier. Mm. Deilig da? Ja. Like deilig som været, eller? Jeg synes det var litt for mye sol, så jeg var ikke fornøyd med været. Ok, ja, men det er bra, Linus. God tur hjem igjen. Jo, takk.